Hei og velkommen til Grill Mexicoman. Jeg heter Adi Matsek, jeg kåret til grillverdensmester to ganger, og i dag skal vi lage en rett fra skog og eng, nemlig champignonger fylt med spinat. Med Kikkoman sojasaus får spinatfyllet fyldig smak og et naturlig snev av salt. Champignongene lykkes best hvis de legges på et trebrett og grilles indirekte på ca. 180 grader. Disse filterchampignongene er en flott rett for alle som er glade i skog og sopp.